hellige Gud, himmelske Far, du som etter ditt løfte kommer til oss der vi er samlet i ditt navn, fyll våre hjerter med ditt hellige nærvær, så vi med bønn og lovsang kan prise deg for den frelse du har åpenbart i Jesus Kristus, vår Herre, og alltid på ny rekker oss gjennom ditt ord. Vi takker deg for at du her i ditt hellige hus atter vil la ordets lys skinne for oss som er samlet for ditt ansikt. Hjelp oss så vi ikke skjuler det eller slukker det, men slipper det til så vårt mørke kan vike og vi i sannhet kan tilbe deg og tjene deg i lydighet. Ved Jesus Kristus, vår Herre. Amen.